dag skal vi gjøre et bittelite eksperiment. Vi skal blande litt BTB i vann. Og så skal vi blåse i det. Ser vi har fått en fin blåfarge, og hvis jeg blåser i det, så skifter det til en mer grønnlig farge. Og hvis jeg heller det litt frem og tilbake igjen, til glass, gjør dette en 5-6 ganger kanskje. Så vil vi komme tilbake til den blå fargen. Stadig vekk litt nærmere, men ikke helt blå riktig ennå. Men den kommer seg nå. I neste video skal vi prøve å forklare